Hei, Thomas fra Indre Sone, og det er definitivt en beste måte å spise på for deg. For meg, det er intuitivt variasjon. Variere på ting vi spiser, og selvfølgelig bare unngå dette basic-greiene som ofte folk sliter med. Gluten/lektin, histamin, inflammatorisk mat, dårlig billig crappy fett, bare god kvalitet, økologisk eller naturlig, rent plukka. Og intuitivt i dag så blir det økologisk gode egg med en del urter og herbs og ting jeg har funnet i hagen. Masse godt. Enjoy!